Hei! Alt som er omgjør oss, det er bygget opp av grunnstoffer. Nå skal du få lære mer om disse minste byggesteinene. Molekyl, H2O, O2, CO2, oksygen, hydrogen og karbon er tre grunnstoff. Når to eller flere grunnstoff slår seg sammen, kaller vi det molekyl. Et vassmolekyl er laget av to hydrogenatom og ett oksygenatom. I den lufta vi puster inn, er det oksygen. I den lufta vi puster ut, er det karbondioksid. Kjempebra! Tenk på det, at når du drikker vann, så drikker du masse vannmolekyler.